Jeg gidder ikke mer, altså. Så jeg tar meg nok. Faen. Kom i hakk da. Nei. Nå må du bare må jobbe. Du må du passe deg da. Vi må komme. Ja, men da, herregud! Kom igjen. Bare legger ro der. Nei, jeg sitter ikke at jeg sitter nå. Jeg tror det. Nei, men hvorfor sitter jeg her? Se da! Hun letter jo faen meg da! Hva faen meg bra med i kjærlighet?